når du ser at det du gjør er en glede for andre. Jeg heter Bente Ihlestad, jeg er frivillig i Saniteten. Jeg sitter som leder nå for omsorgsberedskapsgruppa i Norske Kvinners Sanitetsforening avdeling i Tønsberg kommune. Nå har vi liksom greid å få til den omsorgsberedskapsgruppa, så det synes jeg er veldig morsomt. Og jeg har jo fantastiske damer som alltid sier ja og stiller opp og er med. Og, ja, de er veldig, veldig flinke. Jeg heter Kirsten Ormestad og er frivillig i Messehallbyen som vakt for pasientene eller de som kommer hit og skal ha sprøyte. Ja, vi har brukt 6000 timer som frivillig her i hallen. Så ja, det er jo noen timer vi har gått der, men vi har jo vært ålreit og hatt litt å gjøre da, når du, i denne tida. Så det har gått veldig bra. Det er så få negative folk, masse positiv og masse ros. Også miljøet er også er veldig, veldig bra. Så nei, vi er like oss, vi som er her i hvert fall. Det er jo derfor vi sier ja til å komme neste gang også.